Nå har jeg nettopp vasket av meg det første som jeg gjorde med huden min i dag, og det var en ansiktsmaske fra OMG. Her er den. Superdeilig, mens jeg satt og jobbet litt. Nå skal jeg ta på meg serumet med kokosvann. Her, OMG. Og jeg har ganske tørr hud. Så hvis du kjenner at etter at du har dusjet, så blir du veldig stiv i ansiktet, så har du tørr hud. Først den. Så tar jeg fuktighetskremmen. Har litt serum i seg den nå, men jeg vil jo booste huden min alt jeg kan. Der. Og så må dere ikke glemme øynene. Øyekrem. Jeg må innrømme at i mange år så slurva jeg med det. Da barna var små, man glemte litt seg selv. Nå er det på tide. Jeg skulle ønske jeg hadde vært litt flinkere før. Da er den på. Og det som jeg også faktisk gjør, en av de første tingene om morgenen, er at jeg tar på litt av en blank gloss fra Jane Ardell. Rett og slett. Fordi det fukter sånn på leppene, masse gode pleiestoff i den. Og så har jeg fått en mist, selvbruningsmist, som jeg synes er superfin. Jeg gjør bare sånn med den, og den kan man bruke også i løpet av dagen. Faktisk over sminke, og det er jo helt utrolig. Så man sitter foran datamaskiner. Legg ut litt info i forhold til stråler som kommer fra datamaskiner som dine har beskyttet mot. Jeg skal ta på solkremmen med farge og solfaktor 50. Og jeg vet at mange sier at det var tull med solfaktor 50 på vinteren, for det er ingen sol. Men vi blir utsatt for stråler vi trenger beskyttelse mot. Og når man da i tillegg blir så fin som denne her, se her. Som jeg har sagt dere, er mye brunere inni her enn jeg er inni videokameraet. Og det som ser blankt ut nå, det vil trekkes inn i huden, men nå har jeg boostet huden min skikkelig godt for å få masse fukt. Tørr hud, det ser ikke så veldig bra ut. Sånn. Så det er solkremmen. Det neste, primer og foundation fra Emani, nye serien. Først primer. Kanskje litt mye. Primeren er jo for at sminka skal sitte bedre, som jeg har sagt til dere, men det er masse gode egenskaper i den. Så dette her er det hudpleiende ingredienser. Så tar jeg fargen. Jeg bruker en farge som heter Natural Beige. Jeg har lagt ut fargene, så hvis du har brukt andre produkter i pudderet fra Jane Ardell, så kan du se hva som blir tilsvarende, for det har jeg testet for dere. Og du tar den på som en fuktighetskrem. Jeg kan vise dere hvis jeg tar litt på her, det kan jeg prøve. Skal vi se, jeg tar litt mer. Litt mer der. Ser dere at det damper litt ned, som er litt sånn mørkt her. Så kan man også passe på å ta under her. Concealer til mørke ringer under øynene. Se her.
og sånn. Eller du kan bruke en kost. Skal vi se. Her har jeg en kost. Gjør sånn med. Men når du bruker fingrene, så får du varmen fra fingrene, som gjør at det smelter litt mer inn. Du ser her på pigmenteringene mine. Rødhet rundt nesa. Arr i ansiktet. Og hvis du ikke bruker noe pudder, men bare vil dempe litt ned, så kan du fint bruke denne her alene. Concealer. Jeg vil pudre litt ned. Da bruker jeg Powder Me i fargen Golden. Går litt lett over sånn. Nå har jeg jo foundation under. Først, dette her kan du bruke som en foundation også. Det er jo mineralpudder, er jo mineral foundation, så går det bare inn lett på dem. Powder Me. Når du skal ha litt farge i ansiktet, så har jeg Creme Blush, og jeg har bronzer. Creme Blushen gjør du på skjønne, og så tar du den litt utover. Kan brukes på lappe, litt på øynene, og den andre, bronzen, sånn. Og her er jo en lysfarge som er en highlight. Du kan legge på litt farge på leppene. Så denne også er et multiprodukt. Og hvis du trenger den til å bli litt mer intens, så kan du ta på spray på kosten. For at det skal bli lik nå, så skal jeg ta litt mer over her. Alltid sprayen til slutt, som får sminka til å sitte mye bedre. Og så er det litt sånn oppfriskende også. Når jeg skal sminke øynene, så begynner jeg med primer som jeg legger overalt. Nå har jeg den fargen som heter Canvas. Sånn ser den ut. Passer fint til huden min som har en liksom gylden tone. Hvis du er mye lysere, altså kaldere i huden, så ta den som heter Naked eller Petal. Da er den på plass. Neste steg er at jeg legger ut den som heter Bone. Som jeg da legger overalt. Så primeren, det er for at han skal sitte best mulig. Denne kosten er fin. Denne her er egentlig bedre til å legge på den som heter Large Shader. Du kan se at den er større. Gode koster er halve jobben. Der er den første. Den lyser, og den andre fargen som er min basefarge, det er den brune fargen der. Og det gjør vi da. Jeg bare lager en sånn bue i globalen, løfter den litt opp der. Tar det litt mer. Blander godt inn. Sånn. I dag har jeg jo på en av mine favorittfarger, som er grønn. Og da skal jeg bruke eyeliner, Musical, i grønn. Her ligger en liten kost. Gjør det sånn. Ta bare på litt farge der. På midten, og så tar jeg bortover. Der. På andre siden, ta på litt. Der.
fingrene på midten først, og så drar jeg bortover. Så det er litt opp til deg da, hvor mye farge du vil ha. Om du tar bare en gang, eller gjør det en gang til. Skal vi se om jeg har fått noe. Ta litt mer der. Se den fine fargen. Og så grønn øyenskygge. For det er ikke så lett å få tak i single sånne. Så jeg ble så glad når denne her kom. Fra Mi. Crease brush. Det første jeg gjør, det er bare å legge litt grann her ute. Så der. Tar det på litt på andre. Veldig forsiktig. Sånn. For å få fargen litt dypere, så tar jeg på litt spray. Men lurt å være forsiktig først da, så du har litt kontroll. Nå blir han, hvis dere ser det her nå, det gjør sånn. Enda mer. Ser dere fargen som kommer? Ikke sant? Helt annet enn når han bare tør å vise enda en gang. Der. Se. Da går det inn. Nå har jeg hatt på litt spray på den, og tatt på litt mer av den grønne. Der. Her er fargen. Nydelig fin. Øyenbrynene må jeg gjøre noe med. Eyebrow kit i fargen brunett. Jeg begynner med voksen først. For å legge det på plass. Kan begynne med fargen først også. Litt opp til det. Jeg har helt bestemt meg for hva jeg liker best å begynne med. Sånn. Så tar jeg fargen. Begynn på midten. Sånn at det ikke blir for mye farge her fremme. Så på andre siden. Fyll ut litt. Der jeg mangler litt hår. Vi gjør her fremme. Lille hullet der. Altså kosten. Så må jeg bare bort og sjekke i sminkespeilet mitt. Jeg ser at jeg har lyst til å lage eyelineren enda litt mørkere. Da tar jeg på litt spray på den. Sånn. Og så legger jeg litt over. Litt til. Full make-up på øynene, eller ser du hva som mangler? Vippa, Pure Lash først.
oppe. Jeg skal ta litt ned med nå. Fantastiske maskaraen. Tørke av. Legg den kun oppe. Pass på å legge hodet litt bak. Jeg kan ta en gang til. Det ser fin ut nå, men vippetanga gjør det enda mer magisk. Hvis du er litt rød på våtkanten, så se her. En viss forskjell på øynene. Nye lipglosser fra Emani. Og nå skal jeg vise disse tre fargene her. Jeg begynner med den varme fargen. Nydelig. En av mine favoritter. Skal tørke. Der. Lys rosa. Eller litt mer gammel rosa vil jeg kanskje kalle den. Social Climber. Den liker jeg også veldig godt. Se så fin. Så skal vi ta den. Så en kaldere farge som ser sånn ut. Nydelig. Så her er litt dus, en skarpere. Og en som er mye varmere. Her er de andre fargene. Nå skal jeg begynne med den kaldeste fargen først. Det er jo ikke helt min farge da, men da har dere en anelse. Jeg ser så fin han blir på lippene. Skal jeg tørke av. Og litt utenfor. Så tar jeg den rosa fargen. Ser jo veldig sterk ut der. Det er jo litt farge under. Så skal jeg ta den. Da går jeg på, da har jeg to igjen. Lysrosa. Jeg skal legge ut navnet. Det må man gjøre sånn da.
så kommer det en som er litt varmere i fargen. Den er litt med min farge. Der følte jeg meg litt mer vel i den. Så da kan du prøve å finne ut. Jeg kan holde opp disse igjen, så du kan se selvfølgelig. Der er den. Og husk at fargene blir veldig ulike fra person til person. Det handler om hvor mye pigment du har på lippene selv. Så to venninner med det samme lyse hår og lyse hud kan se helt forskjellig ut i den samme fargen. Jeg har en farge til å vise dere, som heter Rainmaker.